recording. Så en negativ, mange positive teknikken. Og nå kommer det et spørsmål her om dette her med å fylle inn skjema. Det er veldig mange som assosierer kognitiv terapi til å fylle inn skjema. Hva hendte A1? Hva tenkte du? Hva var det resultat fikk du? Hva slags alternativ tanke kunne du ha? Sant? Og mange som får ut sånne A4-ark der det er et skjema for hver negativ tanke. Der det ofte er bare plass til én alternativ tanke. Og det er litt unødvendig, for å si det sånn. For det første så er det unødvendig å bare ha én positiv tanke på en hel side, når du kunne hatt mange positive. Jeg husker det jeg tenkte til og med når han første pasienten min, han var veldig intellektuell, han var professor faktisk. Så jeg tenkte at han må nok skjønne dette der med at nå skal vi finne ut hva det er slags negativ tanke du hadde. Og David Burns, som har skrevet en bok som heter, hva den heter på norsk? Tenk deg glad. Ja. Feeling Good heter den på amerikansk, og det var en av de få bøkene jeg tok med meg til Mauritius. For jeg hadde så mange andre ting jeg skulle ha med oss. Jeg hadde ikke plass til så mange bøker, men Feeling Good, den var med meg. Men han har dette med at du skal på dør og liv definere hva slags type negativ tanke du har. Var det en overgeneralisering? Var det en katastrofering? Var det tankelesing? Masse sånne konsept. 12 forskjellige måter en kan tenke feil på. Jeg tenkte han, professoren, må jo like dette der. Han ble forvirret. Han var såpass deprimert at han klarte ikke å lære noe nytt. Klarte ikke å lære noe nytt, komplisert, sånn litt metakognitivt. Det ble egentlig veldig metakognitivt å si, ok, hva det var slags tanke det var da? Hvis jeg sier, jeg er alltid så dårlig til å snakke med unger. Ok, hva var det da? Alltid. Jeg var overgeneralisering. Ok, greit. Men ingen liker meg. Det var både overgeneralisering og tankelesing. Komplisert. For der Burns har sånn at du skriver ned den negative tanken, så skal du skrive hva slags type tanke det var, sånn midtkolonne, og så skal du skrive hva du kan tenke som en mottanke da. Jeg fant ut at til og med han klarte ikke dette der. Jeg måtte ha det litt enklere, så har vi kuttet ut denne midtkolonna, så bare setter vi en strek, negativ tanke, mange positive tanker. Og det funker. Det får ikke utdelt noe skjema med meg, det lager sitt eget skjema, og skjema er egentlig bare å sette en strek på midten. Vi skal se det nå hvordan jeg lager det skjema. Men så du skriver altså ned den ene negative tanken, uten å på en måte filtrere så veldig, er det virkelig en negativ tanke av de 12 tankekategoriene. Glem det. Folk er ikke i humør, for å si det sånn, til å analysere så grusomt når de er deprimert. Vi som behandlere kan synes at det er veldig fascinerende å vite at det var en overgeneralisering. Ok, det er ikke interessert i meg. Så hvis det presser på med mange negative, så skriv ned en på hver side, som jeg sier. Ikke la det stå samlet, for da virker det rotete og overveldende. Og jeg må bare si dette mange ganger, fordi jeg hadde en professor, det var en professor i Mauritius faktisk. Jeg synes jeg hadde sagt det så tydelig, så kom han tilbake igjen og var litt stolt av at han hadde jobbet så godt. Men han hadde jo ikke blitt noe særlig bedre da, heller verre, så han lurte på om dette var en god teknikk. Hva hadde han gjort? Han hadde skrevet ned 10 negative, så han skrevet 1 positiv. Han syntes hele greien på hodet. Han hadde jo massevis av negative, men det skulle han ha spredd ut. Sånn at han så at det kanskje 10 positive til hva negativ du har. Da får du virkelig kverke disse negative tankene. Så viktige element som jeg sier, bare en negativ per side. Alle positive er gode. Alle positive ideer som man kan få mot den negative tanken, alt er greit. Og dette der er litt mot Burns også, for han er litt sånn mer akademisk. Det skal være to the point. Liksom det må være en tanke som går akkurat på den negative tanken. Hvis du sier jeg er en dårlig far, så må det være en positiv tanke som går på at du er en god far. Eller at det er ikke så farlig, eller at du er ikke noe dårligere enn andre folk. Men det må være på temaet. Og så hadde jeg en som har blitt min favorittpasient gjennom årene. Hun var vel nesten 80 da jeg så henne første gangen. Og hun lærte den teknikken her og skjønte det. Hun kom tilbake så stolt av at nå har hun skrevet ned en negativ tanke, men jeg klarer ingenting. Og så har hun skrevet ned 10 positive. Og der stod jeg gleder meg til jul. Det var gøy på treskjæringa. Det er noe med det å gjøre da. Nå får jeg snart besøk av datteren min. Det var ikke
hun har ikke skjønt det. Det skulle være om det at du klarer å gjøre ting. For så vidt treskjæringen var litt på grensen. Men det var stort sett det sosiale ved treskjæringen som hun likte da. Ikke det at hun hadde fått det til. Det skulle til å si til henne, ja, så flott, du har jobbet bra med dette her, men det var en liten feil. Du skulle egentlig ha tanker som var mottanker til den negative tanken din. Og så kom hun meg i forkjøp, hun var så entusiastisk, og så, det var en god teknikk, altså. Det ble så bra, jeg ble så bra. Ok, skal jeg si noe. Så det var egentlig hun som lærte meg 3 gode ting. Dette var et par år før selve 3 gode ting-teknikken kom ut, så hun lå i forkant. Så var det egentlig skjønt at bare det å skrive ned positive ting som har skjedd, eller som du gleder deg til, that was the key. Så, nå sier jeg til pasientene mine at alle er ok. Hvis du får en tanke som går på, for eksempel, jeg lager mat til ungene mine, så jeg er en god far, greit. Hvis du sier at jeg leste en kjempegod, interessant bok i går, var helt inne i det, så får du lov å skrive det ned også. Du skal bare på en måte fylle opp oppmerksomheten din nesten med positive ting, sånn at det blir en veldig sterk motvekt mot den negative. Men det er selvsagt veldig godt å finne mottanker som motbeviser den negative. Det er absolutt ikke. Men da kan jeg si faktisk at vi har 3 nivåer med positive tanker. Da har vi det første nivået, det er disse generelt positive tankene som er fra 3GDTT. Hvis dere har lyst til å la dette her høres veldig teknologisk ut, så kan dere lage sånn, altså 3 gode ting-teknikken, 3GDTT. Høres ikke flott ut? Yeah! I did some 3GDTT with her. Ok, jeg liker egentlig ikke det, men jeg kunne ikke holde meg der. Det ser så flott og teknologisk ut. Ok, så har vi mottankene, altså jeg lager mat til deg om morgenen, ergo er jeg en god far. Og så, hvis den da ser det positive i det negative, da har den vunnet. Da har du lagt gullleggen. Da er det ingenting som kan knuse deg. Men nå må ikke dere henge dere opp i det at vi skal absolutt finne det positive i det negative da. Kan du gi et eksempel for det? Ja, gi et eksempel. Skal vi se, si en negativ ting da. Skal vi se om jeg tar det på sparket. En negativ tanke, eller en negativ ting som har skjedd. Jeg er en dårlig far. Jeg er en dårlig far. Ok. Da kan jeg tenke meg, hvis vi skal vri dette her litt, den blir litt ekstrem, men det er greit for dere til å huske det. Jeg er en dårlig far, så kan du si at det at jeg har den tanken nå, det er at jeg begynte å bli oppmerksom på det nå, det gjør meg til en bedre far fra i dag og fremover. Så det jeg vil være veldig oppmerksom på det, fordi jeg rett og slett begynte å bli redd for at jeg faktisk er en dårlig far. Ja? Ok. Har du hånda oppe? Nei. Ok. Så ta en annen nå, skal vi se om jeg kan finne en positiv på den. Og jeg elsker dette her, for dette der jeg tror nesten det er min hobby, en av hobbyene mine, å finne det positive i det negative. Jeg skal bare fortelle dere en vits mens dere tenker på det. Om positivitet og negativitet. Det var en som hadde fått tvillinger, en av tvillinger, men så var den ene så veldig positiv, han var så optimist og kunne se det positive i alt. Og den andre han var typisk pessimist, han så det negative i alt. Og så psykologene her som diskuterte med kollegene sine, og mange kollegene som sa nei, det er bare det at han som er så negativ, han har fått litt flere negative opplevelser i livet, det er derfor han har blitt så negativ. Gi han noe skikkelig positivt, så forandrer han seg nok. Og han opplever, gi han en litt sånn nedtur, så skal vi se at han går nedover. Ja, tenkte psykologen, ja flott, nå har jeg snart i bursdag, da skal vi gjøre et litt eksperiment. Så da skal han, pessimisten, han skal få kjempeflott bilbane, 6 felt, går over hele rommet, vi skal installere det sånn at han får det når han står opp om morgenen. Ok, og han, optimisten, nå skal jeg virkelig trykke ned, han skal bare få en boks, men det skal være full av vekk. Ok, ja vel, så kommer i bursdagen, og pessimisten kommer inn og ser den flotte bilbanen, lyser opp et lite sekund og så hva er det med deg da, gutten min? Nei, altså den er flott den bilbanen, men den blir sikkert snart ødelagt, og så mister vi bilene, og så begynner vi sikkert å krangle om hvem som skal bruke den. Nei. Det ser ikke bra ut. Og så kommer vi til optimisten. Åpner rommet, og han ser den boksen med. Yes! Hæ? Hva er det med deg? Ja,
der det så mye møkk, så må det være en pony en eller annen plass. Så han kunne finne det positive. Så, ok, har dere funnet på noe nå? Hva kan være en negativ ting som skjer, for eksempel, eller en tanke som vi har? Det er spesielt å finne det positive i negative ting som skjer. Det er lettere det enn å finne det i en negativ tanke. Så hvis det er et eller annet negativt som har skjedd, som du begynte å tenke veldig negativt om, hvis du klarer å finne det positive i det som har skjedd, så er du veldig beskyttet mot å bli deprimert. Har dere en utfordring? Det kjekkere det enn at jeg finner på en negativ selv. Hvordan skal du jobbe med barn som har mistet mamma? Ja, en mor dør. Du skal prøve å gjøre det positivt for barnet. Kanskje hjelpe det barnet til å tolke, eller for din egen del. Hvordan takle sorgen? Altså hvordan snu det til altså hvordan gi det med sorg? Altså hvordan gi da sorgen og det at man var heldig fordi man hadde så bra forhold til noe. Ja, for eksempel er du inne på noe, sant? Bare dere begynner å tenke, så ser dere at det begynner å legge seg litt sånn positivitet i det. Altså, mor har død, og du skal prøve å gjøre noe positivt for barnet ut av litt av det. Okay? Det første som du sa, synes jeg var en veldig god idé, at det er så fint det gode dere fikk før hun døde. Det kan være en ting som jeg kan fokusere på, at faktisk det at hun døde gjør at du tenker mer over at det var fantastisk godt, det som dere hadde. I alle fall en del av det. Det var helt sikkert mye kjefting og sånt, men det var også veldig godt. Hvis vedkommende barn eller i den familien, hvis det har en religiøs tankegang, så er det jo sånn som vi ofte pleier å si til dem, ja, men nå har hun mor det bra i himmelen. Tenk på hvor flott hun har det nå da. Det var bra for mamma at hun får ha det godt i himmelen. Sånn kan en jo si hvis det er naturlig for barn, eller naturlig i den kulturen. Det kunne vært en ting. Kommer dere på noe mer? Det er spesielt vanskelig i sånne tilfeller. Det er vanskelig, og dere må være forsiktige med å si for alt for mye positivt da, for det virker nærmest sårende. Det virker nesten blasfemisk, men skjønner du hva jeg mener? Det virker som du ikke har forstått i hele tatt, at du skal begynne å tolke noe positivt ut av et dødsfall. Men man kan ha det i bakhodet likevel og tenke at ok, det at her har vi et barn uten en mor, kan jo føre til at det barnet utvikler seg positivt med litt hjelp til å bli selvstendig, til å gjøre noe veldig positivt, fordi han har på en måte måttet ta et oppgjør med mange ting, fordi mor er død, og så videre. Men vær veldig forsiktig på akkurat når det gjelder dødsfall og sånt. Altså målet må jo være å på en måte kunne være med i sorgen og forstå at uansett så kan man ikke fjerne det vondt. Men det handler om å gi noen få sånne kanskje verktøy til å få lov å både leve med sorg og savne, ikke minst, men at det ikke bare er sorg og tragedie, for så blir voksne veldig fokusert på stakkars unge. Ja, stakkars unge. Det er ikke alltid så ille. Altså barn takler jo merkelig mye ut fra hvordan vi rundt håndterer det. Ja. Og jeg har et lite eksempel, det er nesten i den kategorien. Det var en psykologkollega faktisk, som mistet faren sin når hun var 12 år. Nå ser jeg nå datteren min 12 år, så jeg skjønner det er ganske barnslige, selv om det er 12 år gamle. Og så satt vi og snakket om nærdøden-opplevelser og masse sånt, for jeg er hyperinteressert i nærdøden-opplevelser og muligheten for et liv på den andre siden, bare så dere vet det. Jeg har for så vidt ingenting med religion å gjøre, det er mange ateister har det som synes det er veldig fascinerende også, selv om jeg ikke er ateist. Så har jeg snakket om dette her, men det ser jo ut som det finnes en del forskning som tyder på at det går an å ha kontakt med den andre siden. Det er mange som har opplevd, det er en ganske vanlig opplevelse faktisk, at plutselig så ser en avdøde mor som sitter på sengekanten og sier jeg ville bare si at jeg har det bra nå. Ha det bra, gutten min. At folk blir hun har vært her, jeg føler at hun har vært her. Og så finnes det en del sånne case, der den mest berømte casen er en mann som kom tilbake til sønnen sin og fortalte det, jeg har et testament nummer 2. Det testamentet som vi har skrevet gjelder ikke. Testament nummer 2 finner du ved å gå inn i den gamle dressen min som henger inn på løa.
loven, som jeg sier. Ja, så gikk det inn der og fant ikke noe testament. Og så jeg det at det var sydd litt grann på foret. Så åpnet det foret, der inne lå det et bibelord. Jesaja et eller annet. Hva er det der? Så gikk det og fant den gamle familiebibelen, og så åpnet det på det bibelordet. Der lå det nye testamentet, for å si det sånn. Og den der ble regnet som en veldig god case, fordi det var så usannsynlig alle disse henne linkene, at han skulle virkelig vise deg veien til det testamentet. Så det er en god del ting som tyder på at vi eksisterer etter det livet her, og at det kan være en kommunikasjon fra deg til oss, eller begge veier kanskje. Så dette der diskuterte jeg med den psykologgruppa der jeg jobber da. Og etterpå så ble hun sittende og snakke med meg. Hun var så takknemlig for det jeg hadde sagt dette der. At det går an å tenke på litt sånn vitenskapelig, det er ikke bare religion dette her. For hun hadde kommunisert med faren sin fra han døde, altså fra hun var 12 år, så hadde hun følt at hun hadde en kontakt hun kunne snakke med ham. Og hun hadde vært livredd for å si dette til folk, for hun tenkte jeg er helt sprø som går og kommuniserer med min avdøde far. Så litt sånne refleksjoner rundt døden kan være aktuelt å ha, og synes jeg hvis pasienten allerede tenker litt på den måten. Det er veldig mange som tenker det, så hvis det er problem rundt dødsfall, så pleier jeg å si, ja, hva tenker du om døden? Tenker du at det eksisterer videre, at det er en himmel og sånne ting? Ja, jeg har min barnetro, og vi ba aftenbønn hver kveld. Det var en eldre dame som sa dette der, over 80, hadde mistet mannen sin som var senil før han døde, og hadde problemer med å komme seg over dette. Men når vi fikk diskutert litt rundt dette der, ok, kanskje han er i himmelen, kanskje det er ikke så vanskelig å tro på sånne ting likevel. Ok, så ble det mye mer positivt. Så litt sånn apropos til det da. Men å se det positive i det negative, må bare fortelle en historie til på det. Eller to historier som jeg kan fortelle på det, for jeg synes det er så viktig, for jeg vet at hvis dere klarer det, hvis dere øver opp den evnen til å hjelpe pasienter til å se det, også for dere egen del også, for dere sitter i mange tøffe saker dere sitter på, så er det en veldig god beskyttelse. Den første var en dame i 35-årsalderen som var så deprimert, og som hadde en veldig snill mann. Og ja, hvordan var han snill da? Jo da, han ga han frokost på senga hvis han ikke orket å stå opp, og han vasket opp, og han vasket huset, han vasket klær, og han tok seg opp ungene, og kjørte deg hit, og kjørte deg dit. Og hun følte at hun var bare en klamp om foten på han. Han var så snill og god, og hun var så ubrukelig, for hun lå i senga store parter av dagen, for det var så deprimert. Så hun hadde bestemt seg for det at, ja, det blir absolutt best for alle parter involvert hvis jeg får sinne. Hvis jeg tar livet av meg. For det er en klamp om foten på min alt for snille mann. Og så tenkte jeg, ok, hvordan skal vi snu dette her rundt? Så spurte jeg om, hvis det hadde vært motsatt da? Hvis det var han som var dårlig, og han som lå i senga, du som ga han mat på senga, du som tok deg av ungene, du som tok deg av huset, du som kjørte frem og tilbake. Ville du synes det var helt forferdelig? At han var bare en byrde for deg? Nei, da ville jeg jo på mange måter oppfylt mine ekteskapsløfter i gode og onde dager. Og det kostet meg så lite å ta meg av han, jeg er veldig glad i han. Da hadde jeg fått den til å si akkurat det jeg ville hun skulle si. Sier jeg, hvorfor tror du det er så veldig annerledes for han da? Tror ikke du han nå kan få noe godt ut av å ta seg av deg? At han nå føler at han er en veldig god person når han tar seg av deg? At det faktisk kan være verdifullt for han å få ta seg av deg? Så nå ser dere hvor jeg snur det rundt. Og den tok hun med en gang. Hun så det at det var kjønnsrollene på en måte som gjorde at hun tenkte sånn at hun var en klamp om foten. Sånn at hun syntes ikke det var så unaturlig at hun skulle ta seg av ungene og huset og gi han mat på senga som hvis han var dårlig. Ja, det hadde ikke hun tenkt på. Så hun gikk rett hjem og sa det til han. Og dette fortalte hun den gangen etterpå. Ja, jeg sa det til mannen min, og så sa han, ja, hva vet vel han psykologen? Altså hun sa at jeg hadde sagt det da, at han fikk sikkert mye ut av å hjelpe henne hele dagen. Hva vet vel han, hadde han sagt. Jeg tenkte, ja, den her har virkelig tråkket i salaten, altså. Men så sa han, men så kom kvelden da, og det la seg, og så sa han, du, jeg tenkte mye på det han psykologen sa. Og jo, jeg tror han har rett. Jeg føler meg virkelig som en helt. Jeg føler meg veldig verdifull når jeg får gjøre noe for deg, og jeg ser at du er takknemlig. Heldigvis. Så å se det positive i det negative forhindrer hun å ta livet av seg.
For hun skjønte det at hun var faktisk verdifull for han, selv om hun ikke kunne gi så veldig mye tilbake. Og det mange foreldre til barn som har problem, som også sier det at jeg føler meg veldig verdifull fordi jeg får gjøre noe for noe som virkelig trenger meg. Så det en veldig sånn djup menneskelig ting at vi har lyst til å gjøre noe for andre, rett og slett. Det ikke det Øverland som sier det. Største glede å gjøre andre glad. Så sier han vel noe om at største sorg at det tok så lang tid før han skjønte det. Største glede ofte å gjøre andre glad. Okay, så litt sånn på det praktiske plan. Jeg var i Mauritius, og der var jo et forskningsprosjekt, og vi hadde skikkelig sånn avanserte greier med. Vi skulle ta full EEG og få det ned på data, og masse datamaskiner, mye styr. Og litt sånn happy optimist som jeg så hadde jeg gitt et backup av noe som helst. Og så krasjet systemet. 15 000 kilometer fra neste datatekniker. I all verden, dette her går i alle fall ikke an å finne noe positivt i det negative her. Dette bare negativt, dette her krise. Men så tenkte jeg, vi må jo prøve å fikse dette her, så jeg og assistenten min, som faktisk en eks-pasient, han var litt sånn Asperger-type, så jeg hadde ansatt han til å ta seg av dataen. Vi begynte på dette her og spekulerte og fant ut alt om config.sys og alle startup-filer og skjønte hvordan dette her fungerte. Og til slutt så fikk vi systemet opp og gå igjen. Yeah, wow, sky is the limit! We are the champions! Det var en sånn orgasmisk følelse å få til dette der. Så det var vel verdt den krisen det var når dette her krasjet. Så vi var kanskje litt heldige da. Men den seieren over å få til dette der var så god. Pluss at jeg hadde kommet mye nærmere han assistenten min. Men det ble en veldig god relasjon etter dette der. Og i tillegg til det så ble det backup hver eneste dag etter det. Det tok ingen sjanser. Så det ble en mye bedre system av at det denne negative hadde skjedd. Wow! Så kom det noe positivt ut av det. Så, se det positive i det negative. Her setningen til en som heter Napoleon Hill. Han må jo være litt spesiell, i alle fall litt spesielle foreldre som kaller han for Napoleon. Men han litt sånn ekstrem amerikaner, så han sier i et hvert problem ligger frøet til en like stor eller større velsignelse. Every adversity has the seed of an equal or greater benefit, som man sier på engelsk. Og det tenkte jeg, dette der litt ekstrem. Han jo amerikaner til oss alt. Everything is big in America. Jeg tenkte, vi må kanskje ta med en liten klype salt. Men jeg har sett det at hvis jeg bare leter lenge nok, og vattner godt nok, så ser jeg at det lå et frø til noe positivt i hver eneste negative ting som skjer. Så prøv å ta Napoleon Hill på ordet, og se at, ok, det noe positivt i negative, yes. Men det ikke det man også nærmest kan si litt sånn at det en mening med alt, for det det amerikanere også sier, og det bare en enklere form av det samme der. Ja, det meningen. Det å finne en mening i alt jo en slags positiv greie, det også. Men jeg liker denne bildet med frøet. Ja da. Det kan ligge der helt inaktivt, og det skjer ingenting. Det bare som et sandkorn nærmest. Så du må gjøre noe med det. Du må lete etter det, og du må vattne det for å få det til å gå. Så det går ikke helt av seg selv. Det blir ikke en mening ut av det av seg selv, men hvis du gjør noe med det, så kan du få en mening ut av det. Så du kan få en mening, og det på en måte kanskje enda bedre å si. Det kan bli en mening, det kan bli noe positivt av alt. Hvis du vil til å se det. Ja, hvis du vil til å se det. Ok, skal vi se. Men nå skal vi ta en liten demonstrasjon. Nå må vi ha litt mer action her. Så, nå vil jeg bare ha noen fram som kan spille litt deprimert. Jeg skal ikke si så alt for mye, men det kjekt å få en liten demonstrasjon på hvordan jeg pleier å gjøre dette her. En som pasient i dag var litt deprimert. Egentlig skal du bare si en par sånne negative tanker. Får ikke til noe verdiløsningsskole. That's all. Noen som bryr seg? Kan ikke du komme til det? For en mann, han har bare kvinner. Ok. Ja, skal vi se. Kan jeg få låne notatene til en annen, for noen som måtte notere? Kan jeg få låne dine? Så kan vi reaksjonere litt her bort, men at det er like drømt. Ja, det
Ja, skal vi se, får vi deg med? Ja, da har vi oss med på det. Ja, wow, nå kommer du på TV, ja. Ja, så flott at du kom tilbake igjen da. Ja. Ja, det satt langt inne gitt, men Du kom. jeg kom. Ok, det vi skal prøve å gjøre i dag, det er litt det som vi diskuterte sist gang, om at tankene våre fører til følelser. Du kom jo med en del negative tanker som du hadde sist gang, og nå skal vi prøve å gjøre dette her veldig systematisk. Nå skal vi prøve å ta tak i noen av de tankene som du har, og så skal vi se hva vi kan gjøre med deg for å på en måte snu det til noe positivt, eller få en positiv motvekt i alle fall. Og da skal vi gjøre det sånn at vi tar en sånn klar bok, og så deler vi arket på midten her. Sånn. Det kan du for så vidt gjøre på mange ark utover når man har lagt alt klart. Og så på venstre siden her så skal vi ha en negativ. En negativ. Og så på andre siden her så skal vi ha mange positive. Mange positive. Og på den positive siden her så får du lov å si alt positivt som du kan tenke på i forhold til den negative. Så kan du ta en av disse her negative tankene som du pleier å ha da. Så kan du se hva du kan gjøre med det. Ja, jeg klarer ikke å takke, altså livet som regel så går jeg på trynet i livet eller et eller annet sånt. Ok, ja, ok. Kan Skal vi si det? Jeg klarer ikke å takle livet. Ja, jeg er dårlig å takle livet eller noe. Ja, dårlig til å takle livet. Jeg er dårlig til å takle livet. Og nå er det mange som tenker at ok, jeg kan bare tenke dette her. Jeg trenger ikke skrive det ned, det er så mye stress å skrive det ned. Da får jeg veldig mye mindre ut av det. Det går an å gjøre det på den måten også. I det øyeblikket du har skrevet det ned, så begynner du kanskje allerede å få ideer til kanskje jeg kunne funnet noen unntak til dette her. Det ser du ikke før du har fått det ned på arket. Da kan du kanskje se at ok, kanskje det er noe du får til. Så det kan jo være en av de positive. Hvis du kan finne noen unntak, er det noe du er litt flink til, for eksempel? Nå er jeg flink til det. Ja. Du er flink til å lage hverdagsmat. Jeg er flink til å lage hverdagsmat. Det er jo nydelig. Flink til å lage hverdagsmat. Det er på en måte bedre enn å være flink til å lage festmat. Hverdagene har vi flest av det. Du er enig? Det er et brukbart argument. Men det ville vært en styrke å kunne begge deler. Kunne begge deler, ja. Men ok. Du kan ikke klare alt. Sant. Nei, det ville vært litt unaturlig hvis du er flink til alt. Ok. Kan du komme på andre positive tanker som kan enten være litt mot den dårlig til å takle livet, eller rett og slett helt vanlige positive ting som du tenker på? Jeg tror jeg er en god far. En god far, ja. Ok. God far. Da tenker jeg at da har du nesten motbevist den der fullstendig. Ja, sant, for det, men det er ofte sånn, vi kan få en tanke om at jeg er dårlig til å takle ting, og så tenker ikke vi over at det der er jo på en måte veldig generelt, men ting, ok, hva takler jeg bra, hvis du føler at du takler å være far, så vil jeg si at det er noe av det mest viktigste i livet, synes jeg, veldig viktig, sant? Så det at du kan si at du er en god far, kjempebra. Kommer du på andre ting? Altså du får lov å ta med ting som for eksempel hvis det er noe du gleder deg til, hva som helst slags positive ting, det som du har skrevet ned på den. Ja, jeg gleder meg til en tur til St. Petersburg i juli neste år. Bare skriv gleder meg til tur, jeg. Gleder meg til tur. Du tar den med bare for å vise at du kan ha med de gode tingene som du har i tre gode ting boka di. Og den var jo veldig fint. Da har du mange forskjellige typer ting. Hvis du står litt fast, så kan du bare fylle inn fra den. Det er ikke noe juks det. Ok. Nå har vi skrevet det på den siden. Vi har tatt bare en negativ der, sånn at det står masse plass her til å skrive enda flere positive. Så hvis du kommer på flere positive mot den der spesielt, så er det bare til å fylle på. Litt det som er poenget med å ha den siden her, så er det på den. Ok. Ta en til da. Skal vi se om
Da hopper vi til neste side, og så lager vi sånn en gang til. Klar til å skrive. Minus, pluss. Negative ting. Ja. Nesten perfekt. Nå er det veldig vanskelig. Bare finn på noe som definert av seg. Ingen liker meg. Ingen liker meg. Den er veldig klassisk. Ja, så du har den. Ingen liker meg. Og en ting som kan være litt lurt å ha i bakhodet, det er alltid når det kommer med sånne ord som ingen, og aldri, alltid, så vet du at her kan du alltid finne unntak. Det er på en måte det gir seg selv at det på den positive siden må bli noen unntak. Så da har du på en måte ideen til. Så hva kunne du ha sagt på den positive siden? Positive siden? Kreativ, det er kreativ. Er kreativ? Og der ser du, det er for så vidt en som ikke har så veldig mye å gjøre med ingen liker meg, men den er helt grei. Og du vil ha kontrær, ja. Ok. Ja. Da vil jeg si at jeg har mange venner. Jeg har mange venner. Men i tunge stunder så kan du tenke at ingen liker deg eller ikke venner. Det er ganske typisk for å filtrere ut alt det positive. Så dette poenget med den her blir på en måte at du får sjansen til å tenke deg om. Så du ser at men jeg har jo han Per, han Ola og Pål og alle disse denne som er egentlig ganske gode venner. Sant? Ja, det er derfor jeg sa det. Ja. Og det kan hende, altså hvis du hadde vært en sånn, litt sånn en støing, så kan det godt hende du hadde hatt en eller to gode venner. Sant? Og det trenger kanskje ikke mer. Sant? Men du har mange gode venner, og det så du nå når du ble presset litt på å finne det positivt. Så det er kjempebra. Så i prinsippet så kan du, når du kommer hjem nå, for det, vi går gjennom dette her nå bare fordi at du skal vite hvordan du skal gjøre det når du kommer hjem. Hvis det kommer en negativ tanke som plager deg, hvis du føler at du stuper ned av det humøret som du har gjort av og til, så vet du, ok, hva var det jeg tenkte nå? Prøv å få tak i den tanken og skrive den ned. Selv om du ikke finner noe positivt med en gang, så gjør det ikke noe, men sett opp sånn en negativ per side. Og så, når du er kanskje litt mer ovenpå, så kan du begynne å jobbe med det. Så har du noen mottanker til den negative tanken. Jo, jeg er kreativ. Så vi gjør dette her egentlig nå bare for at du skal ha en mal som du skal jobbe med når du kommer her. Det er du som skal gjøre dette her. Og nå skal du ikke presse deg til å finne negative tanker. Dette her er en teknikk som du skal gjøre når du begynner å bli litt stresset, når du blir litt deppet. Da skal du tenke, ok, hva det var for en negativ tanke som har stresset meg. Skriv den ned, så du finner mottanker. Så det kan kanskje skje en gang i veka, kanskje en gang i måneden. Så du bruker ikke den her like mye som 3 gode ting. 3 gode ting, men det er litt hverdag. Så den her er når du begynner å toppe seg litt, så tar vi den. Ok? Super. Tusen takk. Jeg blir alltid imponert. Folk er så skiller seg etter når det Så nå skal dere få gjøre det samme. Det var ikke så vanskelig med det? Nei. Så nå må ikke dere være for vanskelige med hverandre. Du var jo veldig snill med meg når du fant sånne klassiske negative tanker. Så prøv å finne en ny partner. Og nå skal dere gjøre begge veier, og dette her må dere gjøre skriftlig, skrive opp og dele opp sånn som jeg har gjort, sånn at dere får det helt inn i fingrene. Prøv noen som dere ikke kjenner, som dere ikke har treffet før. Ok? Og vær litt snille dere som er pasienter, det gjør det så alt for vanskelig. Nå kan vi for så vidt gjøre det sånn at vi tar omtrent 5 minutter hver vei. Så tar vi pause 5:30 fram til 10:30. Så hvis dere har lyst til å dra det litt utover i pausen, eller ta litt lengre pausen, så går det fint. Okay? Så omtrent 5 minutter. Så tar vi pause fram til 10:30.
Så det är liksom hela